I går så tok jeg meg tid til å se på den der filmen som ligger på YouTube om Gary LaFontaine. Og det var egentlig mer interessant enn det jeg trodde før. Men han snakket der om at man skulle bruke veldig, veldig kortfibra dubbing for å få touchdubbinga til å bli finest mulig. Og så prøvde jeg det da. Og så gikk det jo veldig bra. Det ble jo veldig fint. For eksempel, her har jeg polyamidmix. Og den klipper jeg opp i veldig korte lengder. Vi snakker noen få millimeter, for jeg har ikke visst dette er ordentlig her. Her ja. Noen få millimeter lang dubbing. Som jeg klipper opp på den måten her. Bare blir nesten, altså, vi snakker om dubbing lengde på cirka 4-5 millimeter. Og jeg har laget en litt da ferdig igjen. Så jeg går inn i Serafiltråden. Går inn i Serafiltråden. Deler den. Nå la Fontaine, han la dubbinga på én tråd, han da. Men jeg ser jo at det blir mye sterkere, mye mer holdbar dubbing når du bruker Serafiltråden. Det er dubbinga. På den måten her. Så la jeg bindetråden med dubbing, eller med voksen, ta det den skal ha. Ikke mer. Da blir det et tynt lag som kan være veldig fint. Skal vi binde nymfer på størrelse 14 og mindre, og laget får et sånt veldig transparent utseende. Det var eksempelet med polyamidmiksen. Skal vi ta oss byttekrok? Byttekrok, sett inn en ny igjen. Nå skal vi se på silkedubbing med polyamid. Den supermyke dubbinga. Setter en ny krok her. Sånn. Fester seg filtråden. Klipper opp silka. Sånn. Og har da litt superkort dubbing her. Åpner Serafiltråden. Dreier motsols. Gir en slakk. Og kordelene skiller seg. Så hadde jeg der. Bossix. V40. Tar dubbinga.
lille dotten. La tråden ta den voksne vi har. Sånn. Den var veldig god til dette her. Lager den fine, tynne dubbingstrengen. Og surrer den over. Og lager en veldig, veldig sånn transparent, luftig, lett kropp. Nå er jeg litt ergerlig for at Gary LaFontaine har forlatt oss, for hvis ikke så hadde jeg sendt han litt tråd og sånt nå med en gang, for å se hva han synes. For dette her virker så utrolig lett. Enkelt. Skal vi se. Og så tar jeg enda en krok. Skal jeg prøve det med ren polyamidfiber. En ren polyamid. Uten noe tilsetning. 100% polyamid, eller det som nesten tilsvarer antron. Rester sånn. Her har jeg noe hvit polyamid. Veldig blank. Klipper den opp i 5-6 mm lengder. Lengder sånn. Det jeg lurer på den her, er om det er nok friksjon i den. Om det er nok friksjon i dubbinga. Eller om det er for glatt. Opp med vindtråd. Tilsetter voksen. Dypper polyamiden på. Det virker. Det virker. Spinner det, og da fester fiberne seg. Se på den der fine, tynne strengen. Dette her får vi ikke til på en annen måte enn også touchdubbe. Og den var det fin. Og dubbingen sitter godt opp. Sånn. Luftig, lett. Kortdubbing, superkortdubbing, touchdubbing. Et eventyr for dere som har disse her produktene. Dere har det, dere kan bare klippe opp. Klippe opp i kort lengde. Serafitron skal vi sørge for å ha nok på lager. Så hvis det er noen som er interessert, så er det også greit. Takk for oppmerksomheten.